Jeg kjenner ingen som ikke er med på sosiale medier. Man sjekker mobilen mye oftere enn man tror. Medievanene til folk endrer seg, og den blir mer divers enn noensinne har vært. Vi ser innenfor film at folk flytter seg til medier som Netflix og tilsvarende, til og med vekk fra piratvirksomheten som har vært større før. Vi ser innenfor spill at folk flytter seg til digital nedlastning fremfor butikk. Nå er det blitt mye mer mobiltelefon og tablet og den type bærbare underholdningsmedier som folk spiller på. Folk blir flinkere til å bruke dem. Jeg bruker sosiale medier til å kommunisere med venner og oppdatere meg på det som skjer i verden. Og så bruker jeg noe spill til å underholde meg selv. Det samme gjør jeg med filmer, hvis jeg liksom kjeder meg. Det kan jeg gjøre med sosiale medier og liksom 9gag. Det er ganske grei underholdningskilde. Netflix, bøker, Facebook, Instagram, Snapchat. Snapchat er for å holde kontakt med vennene mine og være oppdatert på hva de gjør på. Jeg pleier å legge ut bilder jeg har tatt på Instagram og ting jeg har skrevet på Tumblr, for eksempel. Jeg bruker nå mest Snapchat og Facebook, 9gag, Instagram og... Jeg følger ganske mange YouTube-kanaler. Jeg følger en god del YouTube-kanaler. Jeg følger som oftest de som har som hovedtema å spille de spillene jeg holder på med. Jeg har nok lært 40% av engelsken min fra spill og sosiale medier, helt garantert. Siden det er et gigantisk sammensurium med folk fra hele verden på disse kanalene fra før, så er det jo ikke akkurat ren engelsk som snakkes der inne. Det er jo galskap. Tumblr er vel mest på grunn av bøker. Bruker jeg den til å holde meg oppdatert på hvilke bøker som kommer ut, og jeg har liksom kontakt med andre folk som liker de samme tingene som meg. Jeg vil heller bruke det og se hva andre legger ut enn å legge ut selv. Du? Yes. Kan du hjelpe meg? Jo. Yep. Jeg trenger hjelp på bokprosjektet. Virkemidler. Jeg har dønn ingenting der. Sånne gjentagelser og så kontrast. Ok, det er alt jeg skal skrive der. Du kan begynne med det. Ok, takk for hjelpen. Vær så god. Jeg muter deg. Jo. Facebook og Messenger bruker jeg vel stort sett til å gjøre lekser. Da lager man bare chattegrupper, og så bestemmer man hvem som skal gjøre hva og så videre. Folkene på skolen vår og klassen vår bor mer spredt ut. Det er ikke alltid så lett å dra hjem til hverandre. Da er det veldig praktisk med sosiale medier. Hvis jeg skal lage planer i en gruppesamtale, så er det jo ganske umulig på grunn av alle snakker opp hverandre, men hvis jeg skal samarbeide med noen der jeg skyper med dem, og kan faktisk snakke med dem, så er det enklere å samarbeide. Eller snakke med dem face to face. Det er nok det beste. Jeg er sulten. Jeg er sulten. Greit. Kom nå. TV blir mye mindre viktig. Det finnes mange som bare slutter å se TV. Slutter å lese aviser. Jeg ser aldri på TV lenger. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg bare gjør ikke det, siden alt som er på TV nå kan du se på nettet. Vel, radioen er jo på i huset vårt 24 timer i døgnet. Så jeg får jo med meg hva som skjer der, liksom. Jeg leser egentlig ikke så mye aviser. For veldig mange så føles det ut som de nyhetene som står i avisen, det har du allerede visst i nesten 24 timer at det har skjedd. Avis bruker jeg som, eller bruker i hvert fall vi i huset vårt til fyr i ovnen. Hva vil du ha da? Kanskje du lager noen pannekaker? Ja, greit, men da må jeg finne frem oppskriften. Jeg kan ta og finne frem musikk. Ja. Jeg kan følge spesielle artister på de sosiale mediene, og av og til så legger de ut at den sangen kommer da, og det er liksom funnet ut at gleder jeg meg til at den sangen kommer ut sånn at jeg kan få hørt hele. Og for eksempel et spill som kommer ut den dagen, så har jeg liksom nedtelling til jeg kan laste ned det spillet hvis jeg har forhåndsbestilt det. I spill så kan du liksom gå inn for å være en ny fyr. Jeg forandrer liksom ikke helt personligheten når jeg sitter og spiller. I MMO-RPG, der man spiller en karakter man lager selv, så er det nødt til å samarbeide veldig tett om én ting. Så det er at enkelte typer spill bygger opp teamarbeidet. Ingen tvil om. Vent, jeg filmer. Helt fast i banen. Aggression. Når jeg bruker Snapchat, da tror jeg at de varer i 10 sekunder, men... Og så forsvinner de for alltid, men de gjør jo egentlig ikke det. De eier alle bildene. Jeg tenker ikke på i det hele tatt. Det er faktisk litt scary. Så lenge jeg sletter det, så er det liksom vekke. Jeg har aldri tenkt hva er oddsen for at noen kommer til å liksom bruke det jeg ligger ut. Du sa du hadde slettet det. Jeg har det på iPaden min. Jeg bare
prøver å nyte sosiale medier i stedet for å være så paranoid om at alt det farene som kan skje med det. Og... Det er sant. Hvordan tror du det er? Er du begynt å le meg igjen? Hvis du ikke er på mobil og ikke er tilgjengelig, så føler du liksom du glipper ganske mye. Hvis du ikke er med på det, så blir du veldig utenfor, siden det er sånn det eneste folk gjør i friminuttene, det er å sitte på mobilen sin og... Jeg blar gjennom meg, jeg. Være på sosiale medier, og hvis du ikke er med på det, så går du glipp av en veldig stor del av samfunnet i dag. Jeg holder på å redigere Tumblr-en min. Men jeg tror nesten alle ungdommer har en eller annen grad av avhengighet til sosiale medier. Du kan ikke si at noen er avhengig bare på grunn av at de sitter på mobilen hele tiden. Ja.